Hei. Dette er en random video. Tullevideo. Jeg er tørst, jeg. Selger jeg Mentos? Og jeg er tørst. Coca-Cola. Hvis du ser på vår forrige video, så... Jeg blir Mentos challenge, eller Emma gjorde det. Ja. Jeg vil ikke. Vi liker ikke Mentos heller, så alle synes ikke heller, så... Mamma. Ja. Snakker om En sjokolade, resten. Ja, det var en Mentos der, da. Tror faktisk. Ja. Det var ikke god cola, det var noe Mentos-smak. Sånn. Halleluja. Halleluja.
Det går ikke bra. Au. Audun. Audun? Audun. Ha. Å, det hadde vært en bra veien. Super video! Jeg lagde veien. Der han er på veien, hva heter du? Det er Elliot. Utropstegn. Og jeg er privat bruker. Ja, så du må spørre først. Ja. Jeg sier ja hvis du ikke har dick i navnet ditt. Hva mener du? Grunnen til at jeg er privat bruker var fordi at det var en som hadde dick i navnet sitt, hadde bilde av en guttetiss. En profilbilde som begynte å følge meg, og skrev han ekle kommentarer, så fikk jeg privat bruker, og så blokkerte jeg han. Ja. Coca-Cola. Nei. Ser du ikke? Dette er Fanta. Ekte Fanta. Ser du ikke at dette er cola coca? Kokain. Ja. Jeg bare slutter å sukre litt, det er ikke noe verre enn det. Fanta Cola. Så. Jeg har dobbelt opp med sko, eller jeg har faktisk... Dere vet hva, jeg har på meg sko i dag. Nei. Å nei, Emma har ikke på sko. Jeg har på sko. Ja. Veldig morsomt. Ja. Egentlig. Ja. That's hilarious. Ok. Ok, nå har vi filmet sånn 10 minutter snart, så... Ja. Jeg må si en ting til. Neste video kommer til å bli aprilfavoritter, sånn at april er snart over. Ja. Æsj. Jeg fikk minst, så... April favorites. Ja. Ja, jeg har ikke lagd sånne der favoritter-videoer før, men jeg har tenkt å begynne med det. Er det ting som gjør det hver måned? Ja. Ja. Ha det! Ha det!